Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Du hører på Radioresepsjonen spesial på P3. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timene? Kanskje du har lyst til å begynne, Tore Sagen? Mer enn gjerne. Det har skjedd ting helt utenom det vanlige. Nei, jøss, ikke noe utrolig fantastisk, men jeg har gjort noe som jeg vanligvis aldri gjør, og det er å olje dørhengslene i leiligheten min og spise grøt og spekemat til kveldsmat. Nei, grøt og spekemat, ja. Fantastisk. Men, altså, jeg tenker sånn, det å olje hengslene i leiligheten kan man jo gjøre innmellom, ikke sant? Ja, man trenger ikke. Nei, og det å spise liksom grøt og spekemat kan man også gjøre, men å gjøre det samme dag, ja, gitt. Sånn sett så vil jeg aldri glemme den dagen. Nei, du vil aldri glemme den dagen. Nei, for da husker jeg gikk rundt, og jeg brukte ikke noe vanlig olje heller. Jeg brukte olje som egentlig var ment å smøre skinn med, og gjøre skinn mykt og vannfast. Hvorfor har du det hjemme igjen? Jeg hadde det flytende på en liten container. En liten container? Vet du hva, for å være helt ærlig så vet jeg ikke hvor denne skinnoljen kommer fra, men den fungerte i hvert fall utmerket, som man egentlig ikke har lov til å si, på dørhengselet. Utmerket er lov? Ja. Utmerket er ikke lov. Nei, det er egentlig ikke lov. Nei. Da gjør man seg til alt for mye. Ja, men du kan altså nesten all slags, du kan til, nesten bruke olivenolje, vet du. Og jeg trodde du mente, snakket om utmerket ennå. Nei, man kan bruke hva slags olje. Ja, ja, som helst. Men den grøten da, hadde du spekemat som du bare spiste ved siden av grøten, eller hadde du spekematen på flatt brød, eller nei, hvordan gjorde du dette? Nei, jeg hadde spekematen ved siden av. Ved siden av, ja. Og, ja da, så tok, la oss si da, en skje med grøt, og smørøye, som jeg pleier å dyppe det i. Ja. Det lager små kanaler, 4 små kanaler ut fra grøten. Og så tok jeg spekemat, hånda, slengte det innpå mellom skjeene med grøt. Det er morsomt å se for seg, tenke at for eksempel den grøten er Nederland, for eksempel, lager små kanaler. Hva sa du? Nederland. Ja, nettopp, ja. Og lager liksom sånne små kanaler med sånn fett som renner rundt. Ja, Albert Åberg hadde jo et konsept hvor han lagde en øy i midten, og så hadde han en slags saus rundt. Jeg vet ikke, var det riskrem? Han... Dette her var vel ikke, det var noe havregrøt. Ja, men så er det jo viktig å ta et par, tre sånne små riskorn, og så bygge broer over disse kanalene, sånn at det er mulig å spasere. Det er sirlig arbeid, altså. Ja. Nå snakker du om Amsterdam, du, også hovedstaden. Ja, det gjør jeg. Men du snakker ikke om landsbygden. Nei, det er riktig. Men du kan godt lage Amsterdam også. Ja, men hvis du ikke bruker riskorn, så kan du også bruke rosiner og bygge broer med det, for rosiner i grøt er jo fantastisk godt. Nei, jeg beklager, jeg bruker ikke rosiner i grøt. Nei. Det beklager jeg også, for det er veldig godt. Ja, for at man ikke bruker sukkat i boller. Nei, det er forferdelig. Ja, det er forferdelig. Ja, det skulle vært forbudt, egentlig. Så skulle du stått kanskje i lovverket? Nei. Skulle jeg forstått på radioresepsjonsliste over ting som var forbudt? Jo, sukkat, det er mye som blir forbudt nå. Jeg er nesten så ikke kan snakke lenger. Men dette er et fenomen mer enn et ord, så det er vel tillatt. Ja, men kjempegøy at du kommer til å huske, folk kommer sikkert til å huske den dagen da du smørte dørhengslene dine og spiste grøt og spekmat også, Tore. Nå må ikke de forveksle det og tro at det er i dag da, for det var faktisk i går. Ja, faktisk i går, ja. Bjarte Paul? Jeg så fotball i går. Arsenal vant 6-2 over Derby, så det var en fin avslutning på kvelden. Mm. Er det bra av et veldig, veldig kjent fotballag som Arsenal å vinne over et fotballag som jeg aldri har hørt om? Nei, det er sant, men i og med at Derby også har valgt å spille i den høye divisjonen, noe som de ikke mestrer i det hele tatt, så må de bare tåle å bli banket, som de ble i går. Ja. Men de slapp jo 2 mål da? Ja, Arsenal, ja. Ja, riktig. Ja. De andre slapp jo 6. Ja. Hvis man følger med litt i grann, så får man seg det. Jeg følger med, jeg skjønner det. Tenk å ta to ting for meg. Nei. Og så trente jeg i går også. Nei! Hva da? Du jogget, eller? Ja. På tredjemølle? Utrolig. Må du begynne å trene litt vekter og sånn, Bjørte? Du trykker bare med den der kondisgrannen dine. Ja, men jeg løfter litt på de vektene jeg hadde hjemme. Det har gått om det litt større. Ja. Du løfter hva, sa du? Litt grann på de vektene manualene som jeg hadde hjemme. Nå ljuger du. Nei, jeg lyger faktisk ikke, men jeg løfter ikke mye. Du dro på sats og løp på tredjemølla? Jeg er ikke på sats, jeg har sluttet på sats. Begynner litt annet. Friskes og svettis da, eller hva det er? Ja, noe, et eller annet sånt. Du tenker på SATS? Ja. Og så dro du hjem og løftet vektene. Ja, men så klarte jeg ikke å løfte noe særlig, for jeg var så sliten. Jeg løftet de opp et par-tre ganger. Man skal ikke løfte vektene når man er sliten. Nei. Vi skal dele litt til også. Kom igjen. Ja. Og jeg hadde gledet meg, for jeg trodde at det nye Grand Theft Auto-spillet skulle ligge i postkassa mi. Da kom vi i går. Postkassa. Det gjorde det ikke. Og jeg ble ekstremt skuffet og veldig lei meg og sint på cdon.com, som da ikke klarte å gjøre det. For jeg husker forrige Grand Theft Auto-spillet, det lå nemlig i postkassa mi. Dagen før det kom ut på ordentlig. Og det trodde jeg skulle skjedde en gang da, men nå ble jeg veldig skuffet. Så jeg dro og kjøpte et jaktspill i stedet. Ja. Hva slags jakt? Var det storvilt eller småvilt jakt? Nei, det var hjort. Det er vel storvilt. Det er storvilt, ja, absolutt. Tok du skytteprøven først da? Nei, den har jeg fra før. Har du fra før, ja?
Eller jeg har for full da. Men det var ganske spennende. Jeg tror ikke det er det samme som Grand Theft Auto. Nei, men det er mye av det samme. Du tar jo livet av pattedyr. Ja. Det gjør man jo også. Ja. Det var litt morsomt. Ja, det var fint sagt. Ja. Ja, men, fint sagt. Men forsøk på humor. Skar du opp kjøtt og la de fryse nå? Nei, jeg fikk bare skutt, skutt to hjort. Og så prøvde jeg å skyte noen rev og sånn, men det var ikke lov. Nei, så da fikk jeg sånn, this is a warning. Ikke skyt rev, don't shoot a fox. Ja. Dette er det beste fra radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Ja, vi skal legge oss på et litt mer seriøst nivå når vi tar one-linerne. Nei, vi skal ikke det. Men er det noen som har lyst til å begynne? Har du noen favoritter? Jeg har lyst til å begynne, og jeg har en favoritt. Ja. Det er en søt liten one-liner som er sendt inn av en anonym, dessverre. Kan man ikke skrive navnet sitt, eller i hvert fall finne på et navn, hvis man ønsker å være anonym? Det kan være at vedkommende skammer seg litt over norsken her, for det er vel ikke helt riktig bøyning av adjektiv, sånn som jeg kjenner i hvert fall, men jeg tar den likevel. Jamen. Hva er verdens firkanteste land? Nei, jeg vet ikke. Kuba? Ja. Jeg er litt skammes over det. Jeg er litt skammes over det. Jeg kan ta en fra Jakob. Hei, Jakob. Hei, ja. Vet du hva man kaller en som elsker cellomusikk? Jeg elsker cellomusikk. Eller cellomusikk. Cellomusikk, ja. Ok. Jeg vet ikke. Cellofan. Ikke cellofan, altså. Nei, cellofan. Du var litt usikker på hvordan du skulle levere det. Ja, nei, jeg ble usikker nå. Ja, det var ikke meningen å gjøre deg usikker. Nei, nei, men det er jo greit det. Ja. Jeg tar et par kokkeløgnere, ja. Det er hjemmelaget kokkeløgnere, ifølge Mona, tvillingfødt i bananfluensår. Hei, Mona. Hun skriver her, hvem er den sykeste kokken? Nei, det... Prøv å tenke litt om, gutter. Tenk. Streptokokken! Stemmer! Ja, det er riktig det! Og hva skal vi ta? Skal du se om du klarer den her, Tore? Ja, kom igjen. Hvem er kokkens store skrekk? Kokkens store skrekk? Altså, det er en person, men kokkens store skrekk. Hvem kan det være? Nei, jeg vet ikke. Nei, det er selvfølgelig Per Edgar Kokkvold. Ja, det er selvfølgelig. Her kommer det inn fra one-liner-verkstedet Stil og Struktur. Hei, Stil og Struktur. Hei til dere. Hva er det mest ekstravagante insektet? Nei, jeg har aldri tenkt. Jeg har ikke streifet meg engang. Nei, jeg har ikke streifet meg. Flotten! Ja, den er fin. Den er veldig fin. Jeg tenkte jeg skulle ta en one-liner, en gammel one-liner til glede for nye lyttere. Ja. Den er fra Jan Gunnar Solis one-liner-verksted. Er det selveste, eller? Det vet jeg ikke, men det hadde vært hyggelig det. Ja. Spiller ingen rolle, så lenge han har organisert et verksted. Hva var det første Tommy Sharif lærte den nye hunden sin? Å gå ut og bæsje, for eksempel? Nei, det var ikke det, faktisk. Nei, det er ikke noe morsomt. Nei. Dekk! Det er jo fin, den. Det er til dere som for eksempel sender inn disse hvorfor kan ikke jeg hoste når Morten Harket, hvorfor kan ikke jeg Elene og Gjeilo, og så videre, de er tatt. Nei, det er en som ikke er tatt der. Det er en som ikke er tatt der. Ja. Klassiker som ikke er tatt. Ja, det er en fra Kvidseid, PDF og one-liner-verksted. Ja. Hvorfor rakk ikke jeg bussen når fjell anorakken? Ja, ok, det er en av de. Ja. Jeg føler at det er en av de, men nei, vi har kanskje ikke tatt den før. Har du en til her, Tore? Ja, jeg synes Bjørn kan ta den gynekologen som han synes er så morsom. Ta den gynekolog... Ja, det er litt sånn underbuksehumor da, men det kommer fra Daniels Laft og en spor et one-liner-snekkeri. Hvilken musikkartist ville vært perfekt som årets gynekolog? Ja, årets gynekolog, ja, for det er jo en årlig kåring, det er gynekologen. Har vel en... En digge mus på peisilla? Nei. God gammelt vis. Ta den en gang til, og så glemmer du det jeg sa. Ja. Hvilken artist ville vært perfekt som årets gynekolog? Årets gynekolog, altså. Tom Petty. Ja, jeg skjønner ikke den helt, men... Jeg vet ikke hvor mye du vet om gynekologer, Bjørte, men det er vel ikke sånn at gynekologen petter deg når du kommer dit. Når jentene kommer dit, så er det, nei, jeg er så redd for den pettinga i begynnelsen. Ja. Det er jo ikke det. Det er veldig klinisk og ryddig. Ja, det har nok skjedd, og så har det blitt anmeldt. Men hvis man skal være så logisk hele tiden, så henger det jo i hvert fall ikke på greip at årets gynekolog skal pette sine klienter. Nei, for det vil jo være, det er jo straffbart. Ja, det var en selvmordsigende line. Ja, det var rett og slett det. Men vet man når man petter, og når man bare føler opp i skjedeveggen? Første gang hos gynekolog, så kan man jo da bli utsatt for hva som helst, uten å vite om det er rett eller galt. Mm. Men når du begynner å dra frem sånne hjelpemidler, da skal du være skeptisk. Du tenker på en oppblåsbar sav, for eksempel? Ha en naturlig skepsis når du er hos gynekologen, er vel vårt tips hvis du skal det. Altså, det er mange av våre lyttere som er unge som skal dit for første gang. Ha en naturlig skepsis overfor alt og alle, spør du noe om meg. Det sant, tror jeg er det sunneste. Ja. Hvis det er bare en helt vanlig sav der også, så skal du være skepsis. Fyr i tyr har sendt inn en...
Unnskyld, jeg bare prøver å fortsette spotten her, hvis det er greit. Fyri Tyr har sendt en e-post. Hallo. Hvordan skal NASA greie å lande på sola? Dette er det beste fra Radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Tips og triks. Rawr. Rawr. Har du et tips eller triks der, Bjørte, som, ja, er, som er godt? Ja, det er antageligvis fungerer det godt. Jeg beklager, dette, det ligger under midjen, dette her, men uansett, her kommer det rett fra Sweet Ass. Har du problemer med hemorrider? Hei, Sweet Ass. Smør på med honning. Det hjelper og lindrer. Mm. Garantert, står det også. Ja, garantert, ja. Det hjelper og lindrer. Garantert. Ja. Ikke sensurere meldingen. Bare klag, det var ikke jeg, rett til å gjøre. Er det, ja, dette her er også, du har en tendens til å ta de tips og triksene i dag som jeg så litt tvil om. Mm. Altså disse her, altså, kanskje han bare synes det er gøy å tenke på at folk sikkert, jeg har vondt i rumpa mi, jeg kanskje jeg må ride. Ja. Jeg hørte på radioresepsjonen at jeg skal ta honning i rassen. Og så gjør det, og så kan han, uten at han vet det da, han sweet ass, kan han tenke... Ja. Ja, men, men jeg må bare si det, altså, honning, det hjelper mot det aller meste. Ja. Det er et ekte naturprodukt, det går ikke an å lage kunstig honning, har jeg hørt. Så jeg tror at om det ikke hjelper, så lindrer det garantert, akkurat som Sweet Ass sier. Etter at jeg så filmen B-Movie, så den Seinfeld-filmen, så har jeg sluttet å spise honning. Nei! Jeg synes så synd på de stakkars biene som må jobbe og slite for oss mennesker. Men hva skal du med denne honningen selv, egentlig? Bruker du honningen til noe? Ja, det burde jo smøre seg på pluggen med. Ja, det kan godt være. På brodden, tenker du? På brodden, ja. Mm. Nei, jeg vet ikke, men det virker så veldig urettferdig i hvert fall, i følge den filmen da. Ja, nei, men det... De har ikke bitte små brødskiver som de smører på. Det kan godt hende. De har bitte små tekopper som de drikker av disse små biene, vet du. Har du det? Jeg skal ta et annet tips som jeg tror mer på, faktisk. Faktisk. Og det er fra Daniel. Hei, Daniel. Hei, Daniel. Han skriver, når du brenner deg på brennesle, knekk stilken på brenneslen og smør saften fra stilken på såret. Dette lindrer svien. Mm. Og det tenker jeg, hvorfor kan ikke det være sant? Og hvorfor kan du ikke da like godt smøre denne saften fra brenneslen på hemorriden? Nei. Hemorrhoidene. Jeg har fått en hemorrhoide i natt. Det er vel en gjeng med hemorrhoider, stort sett. Jeg kjenner ikke den hemorrhoide-familien. Ja, men man sier jeg har fått hemorrhoider. Du sier ikke jeg har fått meg hemorrhoide. Nei, det er sant. Nei, jeg fikk en hemorrhoide nå. Nei, ja, men det er mulig bare for egen, altså. Mener du det? Ja. Ja, der får vi bare være enige om å være uenige, Bjørte. Jeg har aldri hørt om hemorrhoide-problematikken. Jeg har hørt om hemorrhoider. Det må jo være en hemorrhoide. Hemorrhoider, flere hemorrhoider, alle hemorrhoidene. Jo, men det de kommer ofte i klaser, har jeg hørt. De kommer i klaser. Har jeg hørt. Har jeg lest. Ja. Jeg har lest det. Jeg har ikke hatt hemorrider. Da er det din tur til å ta et tips eller triks, Stenheim. Det er så mye bra her at det er vanskelig å velge. Jo, her kommer det et fra, skal vi se, Roffel87. Hei, Roffel. Han kaller, altså det er forholdet for rolling on the floor laughing, altså som er internetspråk. Det er det, mest, det er det glaste du kan bli på internett. Ja. Født i gravbokens år. Hvis du nærmer deg slutten på en ost, og det, altså, kjenner man seg ikke igjen i det, liksom. Når man nærmer slutten på en ost, blir det ofte vanskelig å skjære fine skiver på slutten, ikke sant? Mm. Ta derfor å kjøpe en ny ost, og legg den gamle på toppen. Da vil du få fine skiver helt til du begynner på den nye hilsen. Nei, dette er jo et genialt triks, altså. Ja. Mm. Jeg vil jo si at den aller siste skiven da, på den forrige osten, vil jo ikke være så lett å høvle opp, også med ostehøvelen. Nei, det går an å bruke den osten til andre ting også. Ja. Mm. Asper den opp og har den i tacoen, for eksempel, eller... Det er veldig bra taco også, ja. Det, altså. Ja, det, ikke sant? Eller bare mavlen. Kan bare spise den etter og bare kaste den i det. Ja. Mm, det er godt det. Ja, er det noen som har noen flere spørsmål der? Det er bare noen som reagerer på dette at man skulle bruke ammende kvinner som unnskyldning for å kjøpe flere produkter på apoteket. Mm. Og det er en kvinne her som sier, hun heter Camilla, sier at det er mange produkter som ammende kvinner ikke skal ha. Så det kan jo være da at du ikke får produkter fordi det ikke passer til ammende kvinner. Men da kan du si, jeg tar det likevel. Ja, jeg tar det likevel, ja. Det er ikke så flaut, du er jo farmasøyt. Så roper de etter deg mens du løper ut av butikken med dette produktet som ikke kan brukes på ammende kvinner. Stopp, stopp, vent, ikke bruk det på din ammende kvinne. Nei. Jeg har ikke dame med kvinne, kan du si. Fuck, jeg har ikke dame med kvinne hjemme, jeg. Det går jo også an å ha på seg en skimaske eller en finlandssette når man er på apoteket, så vil han aldri bli kjent igjen. Det kan ofte tolkes. Ja. Jeg synes at finlandssette har fått så ufortjent dårlig rykte, og det er mye ranere sin skyld.
men det er jo et fryktelig godt arbeidsverktøy det, for folk som ikke vil bli kjent igjen. Ja, men det er et kjempepoeng, for jeg mener at man burde i hvert fall kunne liksom være litt grann tålmodig med kunder som kommer inn med sånne finlandshetter i, på apoteker, på, for apoteker. Dra, ja, det er, jeg skjønner at man kan rante apotek, det forstår jeg, men vær litt overbærende, det går an å fryse i fjeset. Mm, det går an å fryse i fjeset. Ikke tro det er en raner eller terrorist, det er ikke det. Altså, ta, jeg, som jeg, min livsfilosofi er, vær positiv. Nei, jeg var ikke det jeg mente. Altså, jo, vær positiv. Ja, men hvis du, vær positiv, ikke vær skeptisk til folk, vær åpen. Jeg har jo brennt meg på en del ganger, men allikevel, ta utgangspunkt i at folk er ordentlige folk. Ja. Du sikter til episoden Somalia, når du lånte ut penger til somalieren på Tøyensenteret. Ja, jeg tenkte, her kommer en hyggelig fyr, han skal til Eidsvoll, han trenger, ja, først var det 75, så var det 175, så var det 275 kroner. Mm. Så det økte 100 kroner hver gang han ba om penger. Det, så sa jeg, du skal få låne 200 kroner av meg. Her er nummeret mitt, sett inn på denne kontoen. Takk for i dag, men jeg så aldri noe til de penger. Men jeg var positiv i utgangspunktet, ikke sant? Og det lønte seg ikke. Ole Banan, han tilføyer her, han er født i et tvinnåterens år. Det er dessverre fullt mulig å få en enkelt hemoride, og de er like irriterende i entall, sier Ole Banan. Ok, så det spiller ingen rolle om du har en eller ti. Nei. Jeg tar et siste her, sånn avslutningsvis. Jaha. Det er fra 82-modells Skorpion. Hvis du ikke liker klumper i jordbærsyltetøy, bruker du bare en stavmikser i syltetøyglasset. Da blir det silkemykt og smaker hjemmelaget, synes jeg. Det er Lisa som har sendt denne. Hei, Lisa. Ja. Ja, jeg synes det var veldig godt tips. Enkelt og greit. Ja. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Mange tror at jeg skal ha spjælet uppent når en fyrer i ugden for at røken ikke skal stige opp over. Men det er feil. Spjælet er i utgangspunkt til for at den ikke skal få fugleskit på bjerkeveien, så det er alltid best å ha det lukket. Jan Skrotnes er 110 år gammel og kommer fra Ringebu i Gudbrandsdalen. Han har jobbet som vaktmester på Ringebu jernbanestasjon i 93 år, og har irritert tilreisende og lokale med sitt bedrevitende vesen så lenge han har levd. Og det ser dessverre ikke ut til at han skal dø med det aller første. Hallo. Heisan. Jeg ser du sitter på kjettingen for å komme opp brattbakken opp etter Kuksetra. Ja, det er jo bare blåis hele veien opp i dag. Nå, jeg får nå egentlig ikke noe bedre grep med å bruke kjetting, altså. Åh? Nei, kjetting bruker den egentlig bare for å glatte ut humpete grusveger med traktoren. Nei, man bruker vel kjetting for å få bedre veigrep, vel? Nei, gjør til det, ser du. Hverdagene som vaktmester på Ringebu jernbanestasjon er vanligvis rolige for Jan Skrotnes. Derfor benytter han mesteparten av dagen på å kjøre traktoren sin rundt i hytteområdet på fjellet og irritere ferierende hytteturister. Hallo! Er det du som har overtatt Rævsetra etter Helvorsen? Ja. Ok, det er Rævsetra, dette. Ja, jo. Hytta hadde vært faktisk en gammel runkebu til avling av plogfjoring. Ja, ok, sier du det? Mm. Jo, jeg ser at du har fått slit i leftinga, så du må nok kjære opp i løpet av sommeren, og så har du noe med noe geitepiss på traktoren og selgedykt i krosstømmeret, hvis du er interessert. Ja, jeg får se litt etter hvert, tror jeg. Jo, og så har jeg noe med tre stormskott i loftaugedykker, som jeg bare setter ved skigaren og sender deg skiro løpet av uka. Ok, jeg får se litt an, jeg tror jeg. Selv om Jan Skrotnes ikke har noen formell utdanning overhodet, hevder han at han er av den gamle skolen. Skrotnes har lenge fryktet at hans art skulle dø ut, inntil han tok til seg en 5 år gammel gutt som mistet foreldrene sine da de kjørte på en elgku rett nord for Fåvang. Hver dag lærer lille Jim Skrotnes nye hendige tips for å overleve i det rurale Norge. Så hva gjør du, Jim, hvis dette snifryseren ikke vil starte en kald vinterduk? Jeg lager bensinfilter under buksa og smører en kjøkken med ribbefettet. Det stemmer, jeg, det. Dette er det beste fra radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Radioresepsjons postkasse. Ja, jeg kan fortelle at Bjørte mistet tyggegummien sin, og han måtte rope høyt og si ja. Stemmer ikke det, Bjørte? Ja, mistet tyggegummien på gulvet. Tok den i munnen igjen? Nei, jeg måtte kaste den. Ja, ikke si tok du den i munnen. Ok. Men hadde vi vært eneste som hadde sendingen fra det studio, så hadde du satt den i munnen igjen. Jeg er helt sikker på. Ja, det er men det er National Rap Show også, og hvor de har hatt fingrene sine, det aner jo ikke vi. Ja. Og så er det drillpikkene da. Så, men det er ikke så farlig. Nei. Men du vet hvor de har hatt fingrene sine, er det du sier?
Ja, jeg har en viss oversikt over de hotfingrene. Oh, ja. Ja. Vi skal ta første spørsmål, vi. Det fra Kyrre. Hei, Kyrre. Hei, Kyrre. Eller Kyrre, det vet vi ikke. Nei, Kyrre. Si. Det vanskelig å si. Vil dere fortsatt forsvare kjøp av JAS Gripen etter at norske piloter har sagt at de ikke vil ha det, blant annet fordi det svakere enn dagens F-16? Mm. Ja, det, vet du hva? Jeg tviler litt nå, fordi at det, for et par dager siden, og etter at vi snakket om JAS Gripen sist, så hørte jeg noe om de amerikanske flyene der som gjorde at jeg kanskje i ferd med å skifte side nå, altså. Ja, det, ja vel. Jeg har ikke helt fått med den saken om at, at norske piloter har sagt dette så nedsettende om JAS Gripen, men det jeg har fått med meg er, jeg leste spesifikasjonene til Joint Strike Fighter og JAS Gripen, og JAS Gripen er jo da lettere, de har mye større rekkevidde, det er kjappere, det går, altså, går over 2 Mach, og det er rett og slett et, jeg anser det som et bedre fly, og det vil også være bra for Norge og norske arbeidsplasser å få en avtale med JAS Gripen i havn. Jeg har hørt argumenter om at Joint Strike Fighter er i utgangspunktet bygd for en angrepskrig, men svenskene mener jo at JAS Gripen da er forbedret til å overvåke nordområdene, og det er jo det vi trenger. Vi skal ikke drive noen angrepskrig, i hvert fall ikke med det første, og hvis vi skal gjøre det, så kan vi kjøpe nye fly, for da er vi jo gjerne uansett. Ikke sant? Ja, men allerede nå så, eller amerikanerne vil også at det skal være sånne avtaler med at norske bedrifter skal få levere deler til de amerikanske flyene, og det finnes bedrifter som i dag, faktisk mange, mange år etter at vi kjøpte F-16-flyene, driver å levere deler til amerikanske fly. Ja. Men jeg synes ikke at, altså jeg tror jo ikke at altså, dagens piloter er sikkert litt sånn reaksjonære når det gjelder jagerfly. Det er jo å ha den gamle typen. De er redde for å prøve noe nytt. Mm. Så jeg tror når vi får noen friske, unge, nye jagerpiloter i dette landet, så tror jeg de vil fly av Gripen. Det er jo flere som har sagt, altså kritikere av, JSF, og at de er bombefly mer enn jagerfly. Ja, okay. Og det sier litt om tyngden og hvor klønte og klumpete de faktisk er. Jeg er fortsatt en jazzmann, og men, jeg vet at du er med på det. Jeg er fortsatt en jazzmann. Ja. Jeg tviler litt, men jeg er fremdeles en jazzmann. Du sitter på gjerdet. Jeg sitter på gjerdet, ja. Men det som er spesielt med de norske flyene, det er jo at de blir levert med svenske piloter. Du tenker på de svenske flyene? Ja. Nei, gjør du det? Nei. Nå, dette her, nå er det... Nå først så trodde jeg litt på deg, men jeg fant fort ut med det revete smilet der, at du er en rev i dag. Det er ikke noe vits når vi har en såpass en så overleit debatt om dette utrolig viktige investeringen som Norge skal gjøre. Så ikke tull det bort og si at det kommer med svenske bilder. Ikke lag sånn der joint-røykesymbol til meg, for jeg synes ikke det er noe morsomt å blunke til meg på den måten. Det er på grunn av Joint Strike Fighter, ikke det? Ja. Nå tar jeg et annet. Vi går videre. Vi har snakket nok om jazz. Nei, det var dumt å gjøre det nå, for nå hadde vi en debatt som faktisk fungerte. Ja, det var ordentlig. Det var faktisk saklige argumenter også. Vi skifter takt litt grann. Dette fra Thor. Han værhane. Hei, Thor. Værhane. Han skriver, hva en pinnestol? Og jeg synes at det et godt spørsmål, samtidig som jeg tror at pinnestol et paraplybegrep for stoler laget av tre, som kan se minne om pinner, altså pinnene i stolen. Pinner som er satt i system, da. Ja, men jeg har alltid ment at pinnestoler, de står på kjøkkenet. Du har aldri, ved kjøkkenbordet, du har aldri pinnestoler til stuebordet. Nei, ja, det kan være, hvis du har et stort selskap, så kan det enda måtte ty til pinnestoler, fordi du ikke har så mange godstoler. Ja, det kan tenkes. Men pinnestoler er jo også noe som da går for å være den vondeste stolen. Han måtte sitte på en pinnestol i 3 timer, foreldrene raser. Ja. Jeg har et par pinnestoler hjemme som ikke er så veldig fornøyd med selv, og prøver stadigvæk å finne bedre alternativer, men rent estetisk så er det vanskelig å toppe de pinnestolene jeg har hjemme. Men pinnestol er stort sett da stoler som er laget av pinner. Jeg synes at det er litt sånn, jeg føler litt som en renselse når jeg sitter på pinnestoler. Noen ganger når jeg har sittet mye i sofa, som jeg gjør, så tenker jeg, nå må jeg sitte litt på pinnestol, bare for å rense meg selv for den ekle måten jeg vanligvis sitter på, for jeg ligger jo henslengt, lettere henslengt i sofaen. Du gjør det. En asket sitter på en pinnestol, eller det du sier? En asket sitter på en pinnestol. Hvor mange prosent av, skulle du si noe vi gjør det? Nei, jeg skal bare si at selv om vi nå snakker om at pinnestol på en måte er nederst på skalaen, så mener jeg at kjøkkenkrakken kommer under pinnestolen. Ja, nok i samme bruksområde, mener jeg. Nei, kanskje ikke. Hvor mange prosent, eller hvor mange prosent av tiden i livet ditt bruker du på å ligge henslengt i sofaen, Tore? Vil du anslå? 60% kanskje. Nei, men du sover jo også i senga. Så er du på jobben. Ja, 30 da. La oss si 25 da, så skal jeg være med. Kan ikke jeg få si hvor mye tid jeg tilbringer i min egen sofa? Vi sier 25. Vi sier 30. Ja. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Radioresepsjons parodispalte. Det er en stor glede og ære å ta imot deg, en av Norges største artister, Bjørn Eidsvåg. Velkommen. Jo, tusen takk.
Tusen takk for det. Jeg bare tar det en gang til. Jeg kan ta en ny intro, ja. Okay. Det var ikke så bra. Hjertelig velkommen til radioresepsjonen, Bjørn Eidsvåg. Tusen takk. Vær så god, bare hyggelig. Går det fint om dagen? Det går veldig fint. Hva driver du med? Akkurat nå så jobber jeg med en ny plate som skal komme ut og skrive nye sanger og tekster og melodier. Du skriver tekster også, ja. Skriver og tekster også, ja. Ja. Blir det bra, eller? Jeg tror det. Altså, nå er jeg jo såpass gammel at det er vanskelig å vurdere alltid om det blir bra. Altså, jeg har gitt ut så mange, så er det vanskelig å samle igjen, men jeg tror det blir bra. Ja. Må jeg spørre, altså, er det du som er onanisten i Bergen? Jeg har fått en del henvendelser på det, men det er ikke meg. Det er ikke du som er onanisten. Vet du hvem som er onanisten, eller? Ja. Ja, du gjør det. Ja. Vil du si hvem som er onanisten? Ja, det kan jeg godt gjøre. Ja. Nei, forresten, jeg gjør ikke noe. Det kan... Jeg bør vel sjekke med han først. Det er ikke Magne Furholmen? Nei. Okay. Ikke de i Madcon, eller? Fått en del henvendelser på det? Ikke de i Madcon. Det kunne ha vært han, Chavi Madcon. Ja, faktisk. Ja, det kunne sikkert ha vært det. Jeg bare lurer på, når du skal du samarbeide med noen unge jenter på den nye plata di? Hvor unge må de være? Altså, er det noen øvre aldersgrense på det? Ja, over 35 finner vi vel litt problematisk. Så du har hevet terskelen nå? Man har hevet terskelen, for Lisa Nilsson er jo begynner å bli gammel. Ja. Hun er ikke så ung, men Elvira Nikolaisen er ikke så... Hun er kjempeung. Hun er veldig, veldig ung. Ja. Er det noen nedre aldersgrense for kvinner eller jenter du kunne samarbeide med? Det er vel, altså, 16. 16? Hvorfor akkurat 16? Nei, det er liksom grensa for litt av hvert. Ja, det er liksom, sant. Det er jo bare grensa for en ting, egentlig, men... Ja, for moped-lappen, da. Ja, moped-lappen, ja, men ja, kanskje det. Ja. Hva med Amy Diamond? Kjenner du til artisten? Nei. Nei. Er det hun, Hanna? Hanna Montana. Nei, det er ikke Hanna. Jeg tror du har begynt å surre litt, Bjørn. Okay. Hanna Montana er jo datteren til Billy Ray Cyrus, har vi feilaktig sagt det her tidligere. Ja, nei, det er Billy Ray Cyrus. Og hvem er det vi har sagt at det var feil? Garth Brooks. Nettopp, ja. Det er så... Hva er din favorittplante? Hva er din favorittplante blant din egen plate? Hva er favorittplanten din og din egen favorittplante? Det er to ditt spørsmål, da. Ja. Favorittplanten er nok liljer, altså hvis du tenker blomster. Ja, liljer. Jeg liker veldig godt lukten av liljer, og favorittplanten blant mine egne er den, jeg tror den heter Til alle tider. Til alle tider. Hvis du måtte velge, veldig usikker. Hvis du måtte velge kristendom eller rock, og ta vekk den ene, hva hadde du valgt da? Hvis du fikk kniven på strupen. Ja, eller pistolen mot hodet. Per i dag så hadde jeg valgt rock. Ja. Så du, okay. Men for 20 år siden så har du tatt kristne? Ja, for 25 år siden, da har du tatt kristne. Men for 20 år siden så ville du... For 20 år siden hadde du... Da hadde du valgt rocken? Da hadde jeg valgt... Ja, det er usikkert. Det er vanskelig med rocken kristne også. Ja. Jeg har problemer med det selv, det. Er det noe mer du vil legge til? Ja. I din, har du noen morsomme små vendinger til slutt? En liten gøy... Nei, bortsett fra jeg kan nevne at min favorittfilm er Alene hjemme 1. Det er den jule, for det er fordi du er litt glad i jul og det er riktig. Juleromantisk. Så synes jeg han høyeskurken er veldig morsom. Ja, høyeskurken er det morsomste, han som spiller i Genesis. Yes. Ja, han er ikke han. Mike Rutherford. Ja, riktig, ja. Han var frakken. Ja, kjempebra. Han har jeg forresten møtt, Mike Rutherford. Ja. Han er møtt. Jeg tror vi stopper deg der, Bjørn Eidsvåg. Tusen takk for at du har spilt på smug, ja. Kjempefint. Ok, takk skal du ha. Nei, Bjørte, dette her synes jeg var... Jeg synes det var ganske likt, det. Jeg synes det blir litt kjedelig, Og så synes jeg kanskje det blir i overkant mye imitasjon. Ja, men det ble kanskje... Ja, men jeg prøvde jo på parodi, men jeg synes det låt ganske likt, i hvert fall. Det er mye som du virker som du har reflektert en del over, og så satt deg veldig inn i Bjørn Eidsvåg-materialet. Svar veldig ærlig, ja. Ja, men ja, jeg kjenner jo biografien hans ganske godt, og sånn kjenner hans historie, sånn at jeg valgte å gjøre det så troverdig som mulig. Ja, men det er kanskje det er det dumme med å øve for mye, at det blir for bra, altså, rett og slett. Ja. Jeg er nok... hvilke ternekast vil du gi, Tore? Jeg kan gi... Hvis du skulle gi på imitasjon, da... Ja, det blir jo et helt annet igjen, men da ville jeg jo kanskje gitt 5 da, på imitasjon, 4-5, og så på parodi så ville jeg kanskje gitt 2-3. På innhold, innhold gir jeg 3, og så synes jeg det var, såpass, altså dialekten fikk du til, synes jeg. Det var dårlig energi, synes jeg. Ok, ja. Du hører på radioresepsjonen, spesial på P3. Egil, da support. Ja, hei, det er Beate Kjørstheim fra P3 som ringer. Jesus age Christ, jobber du i TV eller radio? Ja, det er NRK P3, det er radio. Ai, P3, ja.
Du, jeg må sette deg på vent, for jeg har programleder for et av Norges viktigste debattprogrammer, Viggo Johansen fra NRK1 på andre linje her, så du får bare smøre inn ræva di med tålmodighet, Bjarne. Ja, ok. Men du, det er bare et kort spørsmål jeg har. Fy faen, ass, Bjarne Kjøstfjes, eat my pie hole, ass, and swallow. Hva tror du hverdagen min består i, Kjøstheim? Arbeidsdagen min er stort sett preget av hendelser av den korte sorten. All right? Altså, jeg finner ikke dokumentene mine. Jeg har glemt passordet mitt. Systemet henger. Caps lock er hengt seg opp. Altså, selv om spørsmålet er kort, Kjøstheim, så kan det hende at svaret er langt og intrikat, ikke sant? Tygg litt på den, Bjarne. Ok, jeg skjønner. Men bare ta den telefonen med Viggo, så kan jeg vente, jeg. Fuck! Altså, når ble du herre over meg, ja? Altså, jeg gjør ting i mitt tempo og i min rekkefølge. Ikke kommander meg, Kjøstrunk. Ikke snakk nedlatende til meg, for da skal jeg blant annet sørge for at du ikke får de siste Microsoft Office-oppdateringene, og da ler du ikke, det skal jeg love deg. Ok, beklager så mye, kjære viktige datasupport Egil. Den sarkasmen der kan du styre så jævlig langt unna, for det er ikke funny. Det er mulig enkelt å synes at noen av de greiene du gjør i det radioprogrammet ditt er funny, men jeg vet at ironi og sarkasmen er på vei ut. Det vet jeg, for jeg følger faktisk ganske mye med på humor. Har du sett Little Britain? Ja. Ja, du har sett Little Britain, ikke sant? Ja. Det er humor, ikke sant? Der har de bare sånne svære kostymer som ser ut som sånne digre, feite damer, og så bare, I'm the only gay in the village, sier han ene, og så bare, computer says no, og bare, yeah, no. Det er typisk bra humor, ikke sant? For du kjenner deg, liksom. Selv om du ikke kjenner deg, hvis du skjønner. Ja, det er gøy det. Men har du fortsatt Viggo på tråden, eller? Ja, jeg har fortsatt Viggo Johansen fra NRK 1 på trådene, og jeg bestemmer når jeg skal snakke med Viggo, ikke du. Jeg vil bare fortelle deg en liten ting, Kjøstheim. Det er at en god kompis av meg, som heter Thor Simonsen, vi kaller han bare Kukken Thor etter Kokken Thor med Delillos, men med en twist. Men Thor da, er så utrolig mye morsommere enn deg, og hele det radioprogrammet ditt. Hvorfor er han hvitevareansvarlig på Smartklubb? Det fatter i hvert fall ikke jeg, ass. Han bare, well, I'm old, bitch, get over it. Hamina, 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 hamina. Og så er han bare dritflink på dialekter, altså. Det er han som burde jobbe i Peter, ikke du, Kjøstheim. Ja, han får søke da, vet du. Da skal jeg love deg at han skal. Jeg skal lite oppfordre han til å søke. Det skal jeg jagge meg, ass. For det skal da fra 1 til 10, der 10 er major system malfunction, og 1 er mikroskopisk fittefjertproblem. Hvor stort synes du dataproblemet ditt er? Ja, 2 kanskje. Jeg har jo bare glemt passordet mitt. Nuvas, glemt passordet. Jeg skal bare peppe med Viggo, jeg skal komme opp en tur. Skal du ut i helgen, eller, Justen? Vi kan ta den når jeg kommer opp. Drikker du kaffe, du? Svart kaffe? Nei, ja, men ikke, du trenger ikke komme opp. Jeg kommer opp, ja. Nei, det er ikke nødvendig det. Dette er det beste fra radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Det vil jeg også si, det har kommet inn enormt mange vannmenn i dag. I tillegg så holder de aller fleste et skyhøyt nivå, så all honnør til dere som har sendt inn, og ja, det skal godt gjøres å toppe de som har kommet inn, men fortsett å sende inn 1987 kodoresepsjon. Jeg skal starte med en som kommer fra en anonym. Ja. Det går faktisk an å toppe denne her, men jeg tar den likevel. Men skriv nå for Guds skyld navn, stjernetegn, alder, skriv og kjønn hvis jeg tvil om det. Skriv som overhovedet mulig om deg selv, så du klarer å putte inn i en tekstmelding. Ja. Har du hørt om svømmelæreren som ikke dukket opp? Oh lord! Han druknet han. Ja. Fullt mulig å toppe, tror jeg. Tora, har du en? Å toppe, ja. Nei, vi snakket om å toppe den. Ja. Jeg tar en fra Pederns og Konrads kontroversielle one-liner-spalte. Heisan. De skriver... Egen spalte, de. Faktisk. Hvorfor er buksene til Michael Jackson så små? Ja, det blir mindre, han er jo gammel, snart 50 eller over 50. Ja. Fordi det ikke er hans! Ja, den var... Han våkner og bare, jeg bare tar et par bukser som ligger der. Ja. Han har tatt beslag på en del små bukser. Den er ikke dagsaktuell, men folk skjønner den, altså. Jeg regner med at han fortsatt misbruker mindreårige. Ja, ok. Han sover med dem, han får lov til å sove med mindreårige. Akkurat som han gamle 2-9-åringen. Da har vi ikke funnet noe beviser for at han har gjort dette. Nei. Er det sant at han må få lov til å sove med mindreårige? Jeg tar den fra Simondo i Bø og Lepsøy i Vondheim-verksted. Hei, Simondo. Hei til dere. Hørt om svømmeren som ikke var helt i vater! Her kommer det en fra Christian. Han er en skøyer, påstår han. Ja, og det er han sannsynligvis også når du hører denne one-lineren her. La oss håpe det. Hva er den smarteste måten å kommunisere på? Vet ikke. Med en lurifaks.
Hva jævla søt. Unnskyld. Jeg skal ta en fra Doug. Det er jo et navn vi hører alt for sjelden, synes jeg. Hei, Doug. Han er skorpion, født i sexylubbens år. Oi, mitt år? Ja, ditt år. Hvilken fugl klarer å lette med mest vekt? Vent litt, Tore, vent litt. Hvem er hvilken fugl klarer å lette? Jeg skal gi et hint. Ja. Det er ikke en ekte fugl. Ok, det er en tullefugl. Ja. Mm. Spøkefugl. Jeg lover å si pass. Ja. Det har vært spøkefugl, jeg har hørt det, men henger det på greip? Nei, nei. Ikke det. Nei, ikke det. Det er bæremeisen! Ja, det var ekte latter da. Ja, alt fra meg er ekte latter. Alt fra deg er ekte latter. Da skal jeg ta en jeg tar en som jeg likte veldig godt. Det er en av mine personlige favoritter i dag. Den er fra Klevan Schiefer og One Man i Plukk. Hei, Klevan. Hva kaller man en som skader seg i et ørkenrally? Altså, hva kaller man en som skader seg i et ørkenrally? Skader seg et ørkenrally? Nei, det vet jeg rett og slett ikke. Paris-Dakar! Det var ekte. Jo, det var ekte. Var det det, ja? Innimellom så var det ekte. Poenget at vi i Sagen-familien, det skal sies, Sagen-familien har et problem med å le høyt. Det har vi alltid hatt, så vi, når vi ler, så må vi finne på en latter. Ok. Og løsningen er, eller jeg har funnet en løsning, og det er blant annet å åpne munnen mye, når du synes noe er morsomt. Ja, det er ikke, det er ikke noe at vi ikke ler, vi kan le sånn, men det er sånn. Men det er ikke noe gøy å høre på. Jeg tror at jeg skal ta en nå. Den kommer fra Kjetil. Han er løvefødt i tigerens år. Hva kaller man en potetgullfabrikk som har gått konkurs? Jeg har så lyst til å prøve å finne svaret en gang. Jeg har så lyst til å prøve å finne en gang. Nei, jeg vet ikke, jeg har hørt det. Et chipsforlis. Sier du, for her er det greit at dere som kommer fra Sør-Norge, eller hva det heter der du kommer fra, dere sier chips, og det er veldig søtt og morsomt. Eller chips, ikke men, chips. Men sier dere om båter også? Se et flott kjip. Nei, det er skip. Ja, nettopp, så da er det feil det du sa nå. Det er feil, da. Ok. Feil-liner, da. Har du en tur, eller er det min tur? Dialektisk ødeleggende liner. Det er fra Pederns onani-liner-verksted i Horten. Gjør det, slutt. Vi trenger ikke være sånn program, selv om vi leser opp grove onanere. Onani er ikke grovt i utgangspunktet. Nei, det er naturlig. Nei, er det, for det er ikke grovt. Nei, men det ser veldig grovt ut. Hvis du tar noe på fersket, så ser du det. Det er noe det groveste jeg har sett. Ja, det er faktisk grovere enn det aller meste om. Ja, det er grovt. Ja, det er det. Men, ja. I utgangspunktet ikke grovt. Nei. Det her er det stand-up-materialet. Ja, det er sant det. Ja, bare ta det, Bjørte. Skriv det ned. Samle opp det, vi trenger ikke det vi. Hva er toppen av tillit, spør Peder Sonani i Olainoverkstedet i Horten. Jeg vet ikke. To kannibaler som har oralsex. Oi, oi, oi. Da er det trust, ass. Ja, det er trust, ass. Jeg snakker om trust. Jeg snakker om trust, ass. Jeg tar en kort en til fra Fredrik. Har du hørt om han pornostjernen som aldri kom på jobb? Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Radioresepsjonen, det er Tore. Hei, Tore Manga! Guess who, guess who? Ja, Peter Childcock, min innpåslitende venn fra reklameartikkelbransjen. Hei, Tore Manga! Det er som du helt korrekt påpekte, Peter Childcock himself i egen person og i stramgivakt som telefonerer deg en vakker vårdag i april i det herrens år 2008. Ja, og jeg lurer selvfølgelig på hvorfor du ringer. Er det bare for å slå av en prat, eller har du økonomiske motiver i dag? Motivasjonen min med å ringe deg, Tore Manga-sagene, er 100% vennskapelig, og jeg ringer deg i all hovedsakelighet, fordi du er en knakende kjekk kar som er verdsetter og konverserer med over telefonnettet. Ingen økonomiske hensyn whatsoever, kun kos, ingen forpliktelser, oh no! Ja vel, altså du er helt sikker på at du ikke skal prøve å prakke på meg reklameartikler fra ditt enorme sortiment? Hva du snakker om, Tore Manga? Jeg er ikke nok en businessmann og rang, men når det er tid for lett på en koseprat, da er jeg en kløpper. Jeg kan sitte i timesvis og chit-chatte med gode venner. Det finnes ikke problematisk, Tore Manga. Nei, jeg må si at jeg blir dritimponert hvis du klarer deg gjennom hele denne samtalen uten å nevne kjøper eller salg. No problem. Ok. Kort om Childcock Merchandising. Det gikk ikke, nei. Nei, wake up and smell the body lotion, Toremann. En kremmere. Det har jeg bare siden mor vi klemte meg ut av føde. Kan jeg ha en sin, Toremann? Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter og Maria Childcock, i 1999. Jeg driver kompaniet sammen med min svarte venn, Louis Samson, født og oppvokst på den sudanske slettemarken, for tiden hjemmeværende med den nye folkesykdommen ME. Han er så lat, så slapp, men han leser mail. Childcock Merch leverer reklameartikler og produkter til en rekke fornøyde kunder over hele Nord-Europa, som til for eksempel Bosch, Basf, Panol, Panna og Tusha,
Gartnerhaien, den lille kåte nøttefabrikken, sjoko- og snoprodusenten Freya Marabou, TV Norge, det du skravler om i morgen, dobbeldildoprodusenten Anal Kønt Penetration Company AS, Telia, Smirnofais leskedrikka med alkohol, skampeleverandøren Odju, og du det var en stor reka, andelslag, Goldman og Steinmann Jødguls med, Casio, Antirasistisk Senter, det kongelige norske justisdepartementet, Lekkerol, Osten Cheddar, og den ekstremt formende idolartisten Christian Stensen! Ja, det fortsatt litt av en liste med kunder, Peter. Jeg takker og bukker for det, Tore Manja. Ja, ville du blitt overrasket hvis jeg sa at Radiosesplonen ikke har en egen budsjettpost for reklameartikler? Jeg ville tro at du drev ap med meg og hele min bransje, Tore Mann, for det finnes alltid penger, hva? I hele NRK, hva? Hva med noen flotte stickers, eller buttons, eller pannebann, eller rocka sakka med Radioresepsjonslogo på? Eller hva med sånne magnetlapper som man kan feste på bilen som sitter helt fast, men er lett å ta den av også? Eller hva med bumperstickers der det står «Honk if you listen to Radio Reception», «Honk twice if you love it». Hva? Hva med en badeball eller golfball eller samme kaffeball, Tore Mann? Jeg tror vi sier takk til deg, Peter. Du vet jo hva jeg synes om de produktene dine. Det er jo fine forslag, men vi har ikke behov akkurat nå. Jeg har deg på gli nå, Tore Mann. Jeg merker det. Du har ikke hørt det siste fra meg. Det skal jeg love deg. Nei, det tror jeg på. Ikke undervurder meg, Tore Mann. Plutselig har jeg snakket deg rundt og fått deg til å bestille 20 000 morsomme kapser med sånne klappe henger på. Sann min ord, Tore Mann. Ha det bra, Peter. Ja, hva jeg kan gi oss, min lille Tore Prins. Gå med Gud. Jeg legger på nå. Ja, gå med Gud, du også. Legg på nå. Nei, legg på du. Ha det bra, legg på nå. Ha det bra. Legg på nå! Ja. Ha det. Ha det. Dette er det beste fra Radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Oh lord! Ja, du begynner å få grep om det sjamaikanske nå, Bjørte. Sjamaikansken, ja, sånn heter. Jeg har lyst til å ta en one-liner fra en jente som 19 år, som heter Ina, og som sier at dette her hennes første one-liner i Radioresepsjonen noensinne, og jeg tror også at det den første hun har kreert selv også. Jeg håper hun har laget den selv, i så fall så har du gjort en kjempejobb, Ina 19 Løve. Hei. Og hun har også et one-liner-verksted, nyopprettet one-liner og lakrisenøre foretak. Ja, ok, er dere klare? Ja, så klart. Kommer Inas første. Hva kalles en politielefant? Nei, jeg vet ikke. En konsnabel. Den er fin. Den er god, den. Ja, den er god. Ordspill, humor som jeg kan like. Ja, ja, det er jo stort sett ordspill. Jeg skal ta en one-liner som kommer fra Heidi Hore, stjernetegn jomfru. Yeah, right, skriver hun i parentes. Hei, sannsynligheten for at Heidi Hore heter Torbjørn eller Isak er veldig stor. Tenkte du på Torbjørn Rød Isaksen nå? Ja, for jeg så han utenfor NRK-bygget. Ja, det var det du gjorde. Ja, jeg tenkte på det. Så morsom tankerekke. Ja. I hvert fall, hva kalles en sigøyner som sitter i toppen av en flaggstang? Nå skal det... Det løser seg. Det løser seg, ok. Jeg vet ikke. Rom med utsikt! Ja, vi skal jo helst ikke si S-ordet. Nei, men det er en aktualitetsliner, så man fikk jo svar på det. Jeg kan ta en one-liner-regi fra Øyvind. Hei, Øyvind. Hei, karer. Ja, det var bare sånn hilsen. Det er rart når vi sier hei, og så sier de hei igjen. Ja. Hvilken fisk tar seg best ut på et kvinnehåndledd? Nei, det er jo... Laks, jeg synes det er den vakreste. Ørret, synes jeg. Det er blå, ja. Ja, nei. Skal dypere ned. Ja, skal vi det? Enda dypere. Ja, skal vi se hva en dypere ned dypvannsfisk. Ja. Er det det? Ja, jeg tror det. Ja, vel. Armbåndsuer. Nei! Snakk om ironisk latter. Ja. Nei, det var ikke meg sånn. Nei, nei. Ja, da tar vi en fra Kong David. Hei, Kong David. 29 Hei, Kong. År, skytte, født i Dåsas år. Dette her er litt på, det var på kanten, både det der med Dåsa og selve åndvenderen er litt på kanten, men det er greit. Dette her er innenfor, synes jeg. Han skriver, hvilket land i Europa er mot flerkoneri? Jeg vet ikke at det var en, det kan være noe... Nei, det er selvfølgelig Pul 1. Eller Pulen, da. Ja. Pulen, ja, selvfølgelig. Det var litt sånn underboksaktig. Ja, jeg skal ta en litt morsom en, ja. Endelig. Og det er fra Bop & Tech. Altså, de liker vel da bebop og teknologi, da. Ja, vel. Hei, Bop & Tech. Hvorfor går ikke Osama Bin Laden i tredelt dress? Som heter det, er litt han gått der. Ja. Ja. Fordi han, den er stort sett todelt enn den han går i. Den er litt sånn lang over... Han har vel egentlig bare løse bok. Han har litt som nyhetsankre, at han har på seg den buksa han vil, mens på overkroppen så har han en blazer eller en dressjakke. En Bermuda-skjort, skjønner. Han liker buksa,
Og han liker jakta. Unnskyld meg. Han liker buksa, ja vel. Ja. Og han liker jakka, okay. Men han forakter vesten. Voksenliner. Voksenliner er fin, den. Kan jeg ta en også? Ja, det må jeg få lov. Den kommer spør, hyggelig at du spør. Ja, den kommer fra Horatio Caine. Han skytte og født i pervogrisens år. Sa jeg noe feil? Er det ferdig? Nei, hei til deg. Hvilket mumitroll er tregest om morgenen? Åh, er mumiliner? Ja, det er mumiliner. Snus mumrikken. Jeg kjenner meg igjen. Jeg husker så vidt ikke de mumiene. Jeg såpass ung. Hva heter du, Bjarte? Bjarte. Fint, ja. Hvilket dyr er alltid nummer to i rekken? Spør skytte Jonas hestebremsenes år. Skytte Jonas. Skytte Jonas. Nei, vi vet ikke. Nei, altså hvilket dyr er alltid nummer to i rekken? Vara ulv. Ekornesælen. Hei, sant. Hei. Har skrevet om annen til oss. Hvordan forvandler du en puddel til en pitbull? Det aner jeg ikke. Ja, er det fiffen den her, altså. Ja. Er det voksenløgner, eller? Ja, den er, litt, den er faktisk... Den kan til og med 60 år gamle folk like. Såpass. Hvordan forvandler du en puddel til en pitbull? Ja, hvordan da? Gift deg med henne. Oh, Lord! Jeg kan ta en fra en anonym, jeg. Ja, ja. Hvor bodde de bifile i steinalderen? Bodde ikke de, men bodde de andre steder? Ja, det er så rart at de får eget sted å bo. Ja, de bodde faktisk i bihulene. Det tror jeg ikke noe på, det er morsomt bare. Ja, det er morsomt bare. Dette er det beste fra radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Stemmer det, og mange gode dilemmaer kommer inn til oss i radioresepsjonen. Det er rørende og varmende, selvfølgelig som vanlig. Kan jeg få begynne nå? Ja, Bjarte, vær så god. Dette dilemma kommer fra Kristoffer. Han er 21 år, fisk og ildhare. Hei, Kristoffer. Hallo. Ville dere hatt et homofilt par som foreldre, eller et lesbisk par? Mm. Ja, det et veldig godt dilemma, også så fryktelig aktuelt med den nye ekteskapsloven. Ja, ja, kjempebra. Jeg vil jo bare få rydde opp i, altså da, ofte så når man skal dømme etter fordommer, ja. Så er jo homofile ofte veldig skrullete. Det er fordommene som regjerer der ute. Ja, drikker bare champagne og danser og flislegger alle rom. Og hører på Grand Prix-musikk. Det gjør de, mens lesbiske, de er ofte tøffe, har store olabukser, og kan slåss selv om de er kvinner. De kan knekke nakken din, bare ved å se på hverandre. Og så går de i sånne flanellskjorter, sånne som skogvoktere. Og grønnsj-tilhengere bruker. Ja. Men homofile menn tjener jo ofte mye, mye bedre enn lesbiske kvinner. Gjør du det? Ja, de gjør det. Er dette noe, er det, jeg må være igjen som jeg spør, er du en rev nå, eller er det sant? Det er sant, jeg mener, okay. Altså homogutter tjener mer enn lesbiske kvinner, greit. Jeg synes jo det er litt viktig da, at de er litt på høyden, rett økonomisk, siden det er så mye fordommer mot homofile, så er det greit at de har penger nok i hvert fall, for da kan de betale seg ut av problemene. Så jeg går av den grunn for å ha et homofilt, altså guttepar, som fordel. Nå ramser du enormt mange fordeler med lesbisk par, og så var det kun økonomien som gjorde at du falt tilbake på et homofilt par. Hva var fordelen med lesbiske par? Nei, du sier at de var tøffe, de kunne slåss, de kunne... det gjør jeg at de var... Jeg ville ikke at foreldrene dine skal slåss. Ja, nei, men jeg tenker... Nei. Vil du at foreldrene dine skal slåss? Nei, men hvis du blir utsatt for noe, og de skal komme og forsvare sin sønn Tore, så er det kanskje fordel å kunne slåss. Ja. Nei, jeg går for homofilt par, jeg også. Det som er kult med lesber, da, er jo at de kan faktisk føde deg selv. Ikke sant? Det kan jo ikke homsegutter gjøre. Jeg liker at du blir født av mora mi, kanskje, at det er ordentlig. Ja, men det er du. Da er du født av mora di, men så blir du adoptert av et... Ja, så da har du egentlig tre foreldre. Ja. Og det er litt dumt. Det er ikke dumt. Om det er dumt eller ikke, det vet jeg av foglerne, som jeg har sagt tidligere i sendingen også. Men jeg går for lesbeparet. Ja. Okay. Dette her, man har jo gjort dette så lite, man har jo ikke sett så mange som har vokst opp med enten homofile fedre eller homofile mødre. Nei, jeg har ikke sett så mye. Så jeg bare lurer på, blir man tøff av å være sammen med et tøft lesbisk par? Og blir man femi og blir man veik av å bli opptatt av et skrullepar? Jeg vet ikke hvordan det går, eller om det er motsatt, kanskje man blir tøff av å ha Et par, er det ikke en som er litt skrullet og en som er maskulin da? Det er jo ofte sånn, egentlig. Men man kan jo si det at det som er litt interessant, i matematikken så sier man at minus og minus gir jo pluss, mens pluss og pluss, det gir jo ikke minus. Ja, det gir pluss. Så det er helt åpent for hva man faktisk kan bli. Det var morsomt. Men du er ikke så god i matematikken, men det har du fått med deg. Det der skjønte jeg. Ja.
A pluss B er lik C. Ja, det var jeg så for meg, akkurat når man tok sånn minus og minus, ja. Så tenkte jeg at det ene minustegnet liksom stelte seg på høykant, og ble, var det ikke det du tenkte? Ja, akkurat derfor det er så lett å huske. Men hva det som minus og minus, Sara? Hva sa du? Hva det som minus? Nei, det kan være begge deler, for det like poler det snakk om, ikke sant? Ja. Så lesbisk par kan være minus og minus, men det kan også homofilt par. Ja. Men samtidig har du pluss og minus, da, og det gir vel så vidt jeg husker minus. Jeg vil vokse opp med et lesbisk par. Jeg vil vokse opp med et homofilt par. Ja, det det samme, men jeg vil jo vokse opp med guttehomo. Ja, gutte, ja. Guttehomo. Mm. Eller mannehomo, herrehomo. Herrehomo. Ok, men det var to på herrehomo og en på jentehomo. Ja, det stemmer. Ja. Kjempefint. Det er flere dilemmaer som kommer inn her, altså. Ja, det er jeg ikke tvil om. Mm. Skal jeg ta et, eller? Ja, ta et husstein, ta et husstein. Jeg skal bare... unnskyld meg. Da kan jeg ta ut så lenge. Ja, fint. Det fra dag 26. Han er skorpion. Hei, Dag. Og han spør, eller han... Jeg vet ikke hva det heter når man fremsetter et dilemma. Stiller. Stiller et dilemma. Vegetarianer eller avholdsmann? Så da det altså, må du velge vekk kjøtt eller alkohol. Ja. Og jeg velger vekk alkohol. Gjør du det? Ja, jeg gjør det. Kjøtt er så viktig for meg. Jeg spiser jo mye oftere kjøtt enn jeg drikker alkohol. Mm. Ja, men vegetarianere spiser så mange sånne rare ting som jeg mener jeg har gått fem på flere ganger og trodde jeg har spist kjøtt, og så var det ikke kjøtt i det. Du har blitt lurt i vegetarmat, og så trodde du spiser kjøtt. Yes. Grusomt. Yes. Ja. Og til og med du kan lage en vegetartaco som kunne være... ganske lik den som vi spiser til vanlig. Du sier at du heller mot vegetarianer. Det blir veldig vanskelig for meg å huske da, også velge bort alkohol. Ja, men du har jo fisk, ikke sant? Du har jo reker, for man kan fortsatt spise. Ja. Krabbe, crab sticks er jo nesten som å... det er sant? Ikke så veldig godt. Hva med frosk? Kan man spise det? Ja, selvfølgelig. Ja, det tror jeg. Det er jo en amfibie da, så det er litt vanskelig. Ja, den er litt verre, Tore. Ja, frosk er litt La oss si at du ikke kan spise frosk da. Nei, da velger jeg helt klart å være avholdsmann. For du elsker frosk. Jeg spiste frosk da jeg var i Paris her for et halvt års tid siden, og det var helt fantastisk. Var det det? Ja da. Yes. Var det solfrosk eller padde, eller? Nei, det var mange små froskelår som lå i en bylt på en tallerken. Vet du hva? Er det noe av problemet, så er det frosk. Ja, men det ser ikke ut som padder, skjønner du? Det ser ut som små kyllinger. Ja, jeg går for å fjerne alkoholen. Hva blir det? Avholdsmann, heter det. Avholdsmann, ja. Jeg beholder alkoholen, jeg da. Det er ganske drøyt å høre fra en så gammel mann. Mm. Spesielt. Yes, ja, men det var fint. Jeg har funnet det, jeg skulle, det dilemma som jeg letet etter. Jaha. Det fra Magnus Petersson, så han skriver kind regards, Magnus Petersson. Mm-hmm. Magnus. Hva ville dere valgt? Kun kommunisere med musikk, altså sanger med budskapet deres i teksten, noe som kan bli en del spennende medlys, eller alltid måtte skrive det dere skal si på papir, på en måte stum, men med verdens flotteste håndskrift, da. Nei, jeg går nok for medlys, ja, altså. Vi kjører medlys, ja. Mm-hmm. Kan du prøve å kommunisere noe til meg, hvis du sier... Nå er jeg sint på deg, Steiner. Jeg er lei meg for... Eller jeg synes jeg er skuffet over at jeg ikke har fått tilbake Sopranos-boksen min. Kan du prøve å synge det? Ja, det kan jeg godt prøve. Ja, kan du ikke gjøre det? Da sier jeg... Nei, det var vanskelig. Ja, var det. Jeg er sint på deg, Steiner. Jeg har ikke fått tilbake Sopranos-boksen som du har lånt av meg. Men så du, og man kan finne på sangen selv. Ja, det måtte du ta for eksempel. Oh, ja. Ja, Steiner, vertigo, vertigo, mayday, mayday. Where have all the flowers gone? Ja. Men kan jeg ikke noe med Sopranos i teksten? Det, ok. Ja, ja. Jeg tror nok at det blir enklere hvis man kan på en måte finne på sangen selv. Ja. Hvis man kan finne på sangen selv, så går jeg i hvert fall for medley. Jeg går for medley selv, det. Ja. Bjørte, går for medley? Ja. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Korporal Lars Dongeri Oppholdsnes er i dag 36 år gammel, uføretrygdet og bor i en kommunal leilighet på Tveita i Oslo, sammen med hamsteren Ruger og en flaske med billig konjakk. Korporal Lars Dongeri Oppholdsnes tjenestegjorde i den norske Unifil-styrken i Libanon fra 1989 til 1991. Det var eventyrlysten og spenningen som ledet Dongeri Oppholdsnes til FN-tjeneste, men i dag sitter han igjen overvektig med tunge posttraumatiske lidelser og kjærlighetssorg. Jeg har stadig mareritt om den kvelden. Hva skjedde? Ja, vi satt i messa og spiste og åt. Det var libanesisk mat den kvelden da. Jeg trøkket kjeften full av lam og bulgur og hummus og tzatziki. Tzatziki er vel gresk? I hvert fall da, så ble jeg mett. Fryktelig mett. Så mens jeg sitter og pirker kjøttbiter ut av tennene mine, så smeller det.
Hele spisesalen lyser opp, og det går et gisp gjennom hele bataljonen, og folk stormer til vinduet for å se. Hva var det som skjedde? Fyrverkeri! Hvorfor det? Nyttårsaften! Hadde dere fått noen signaler fra forsvarsledelsen overhodet om at noe sånt skulle finne sted? Nei, for det skulle være en overraskelse, det da. Men du ble redd og løp mot nødutgangen? Ja, men døra ville ikke gå opp fordi jeg ikke fikk ordentlig grep på håndtaket. Var det fordi du hadde så mye hummus på fingrene? Nei, det var ikke det. Jo, det var det. Korporal Lars Dongeri Oppholdsnes meldte hendelsen til krigsadvokaten, men saken ble henlagt. Etter episoden begynte Oppholdsnes å få problemer med nervene. Han oppsøkte leirpsykologen, som sykemeldte han for 3 uker. Oppholdsnes fikk leirtjeneste. Hva gjorde du under leirtjenesten? Jeg hadde i hvert fall tenkt å sitte i solveggen og spille Gameboy, i hvert fall nå. Men det var lettere sagt enn gjort. Ja, fordi det var umulig å se på skjermen i det sterke sollyset, ikke sant? Så det gikk en dritt, da. Men forsvaret må da ha forstått behovet for markiser eller parasoller ved krigføring på sånne breddegrader? Ingenting. Ikke noe. Jeg hadde jo beretten, liksom, da, men det er ikke skygge på beretten, da. Det der er navnet, liksom. Hva gjorde du da? Jeg hadde i hvert fall tenkt å gå ned på stranda for å ta en dukker, i hvert fall. Men du turde ikke, fordi du var redd for at lokalbefolkningen skulle le av den bleike og feite kroppen din? Nei, det var jeg ikke redd for. Eller jo, jeg var redd for det. Lars Dongeri Oppholdsnes har saksøkt den norske stat for 155 millioner kroner, men har foreløpig ikke fått noen respons fra norske myndigheter. For hver dag som går, blir han sykere og sykere, og feitere og feitere. Hva tenker du nå? Nei, nå har jeg egentlig bare lyst til å blåse huet av meg. Hvorfor gjør du ikke det? Det er jo fryktelig dumt hvis jeg får de penger og alt. Hallo. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.